Klokken er 6:30 på morgenen. Vi har allerede vært i gang i 2,5 timer. Jeg var oppe klokka 4 til morgenen i dag. Våkna var lysvåken. Ikke noe poeng å drøye noe mer. Og så vi pakket sammen og kjørte fra Roma litt over 4. Og er nå kommet godt på vei. Vi er rett sør for Firenze. Har spist frokost her på en bensinstasjon og fylt litt diesel, som for øvrig er bra. Italia har jo tidligere hatt det slik at man må at det er noen som må fylle for deg, men flere og flere stasjoner er av self-service. Jeg synes det er litt kleint med de som skal gå og fylle for meg, så men mannsak. Da er altså planen bare nå å kurse fortsatt mot Venezia. GPS-en sier at de skal være der allerede 11, tror jeg, eller 11:30, så vi får se hvor vi havner henne i dag, men ja, dette er jo det som er spennende med bobiler, vet du. Som går over til Venezia. Vi kjørte fra Roma i dag tidlig, camping Roma Village. Vi kjørte vel i 5-tida, tror jeg det var. 4 eller 5. Det var i hvert fall tidlig, så jeg måtte ta en liten dupp langs veien, men nå er klokka snart 11:45, og vi entrer øyeblikkelig Venezia. Dette her blir da 3. gangen vi er her. Så vi har fortsatt været sånn halvveis med oss. Det er litt grann overskyet, men ja, 15 grader eller noe. Det går fint. Vi skal få det fint. Farta litt da, fra Roma og nordover. Nå er ikke temperaturen like bra lenger. Den er 14-15 grader. Litt surere enn det var i Roma. Men vi er i Venezia. Parkeringen og inn til sentrum, så tar vi da den her metro og greia her. Den koster 1,50 € per person. Og starter rett ved bobilparkeringen, rett inn i sentrum. Helt genialt for deg som kjører bobil. Tur til Venezia, da stikker vi videre faktisk. Nå har vi fått det vi skal ha. Vi har vært i Venezia noen ganger før, som har blitt nevnt, og vi vet akkurat hva det er å kjøpe her. Så denne gangen så har vi et annet mål, vi skal videre. Og derfor så var målet nå å komme seg inn på de butikkene som har noen rare greier som Charlotte har kjøpt. Og så er det kommet seg videre. Og nå skal vi til Ljubljana, Slovenia.
fact about gondoler. Visste du at det en voldsom utdannelse for å kunne bli gondolfører? Og det kun noen få som får lov å være, og det går i arv hele greiene. Så det ganske prestisje det der å få føre en gondol i Venezia, altså. Tenk på det neste gang du der og sitter opp i en sånn. Venezia har altså sin helt egen mobilparkering, og den ligger ute på selve øya der gamle byen og den helt ok. Det går vakter, og det lagt opp der både strøm og tømming og full pakke her. Så ikke la deg lure av dyre campingplasser inne på fastlandet hvis ikke du har behov for det. Det veldig fine campingplasser inne på fastlandet. Vi har vært på en som heter, meg og navn, Venezia Camping Village. Kjempe, en av de beste campingene jeg noen gang har vært på faktisk. Fasiliteter og alt var helt fantastisk. Men her ute på, hvis man bare skal besøke byen, så kan du like så godt stå her ute. Her som sagt strøm og er det helt tatt. Her står en del biler. Og så er det langt nok fra byen til at det stille og rolig og i det hele tatt. Nok om det, la oss komme oss på veien til Ljubljana. Vi fremme i Ljubljana, gikk også utmerket. Motorveien tar oss nesten helt rett til campen. Og nå vi på Ljubljana Resort. Ljubljana Resort vi på av en spesiell grunn, og det fordi en annen YouTube-kanal, en dansk kanal som heter Alt om Camping, som du skal linke til sånn cirka her, som noen burde ta en titt på. Det en dansk dame som lager veldig mye bra videoer om camping. Fra henne så fikk vi et tips om denne campen, og når den lå på ruta vår, så tenkte vi å prøve en helt ny by og en helt ny camping. Dette blir spennende. Okay, da vi på tur inn før vi finner en plass, så trenger jeg litt vann. Det har de helt greit på. Litt av en kjøkken her, og så har de en egen vannslange her. Men jeg fant tilkoblingen. Så bruker jeg min egen slange. Så det også et tips, for jeg vet aldri hva den slangen der jeg brukte ellers. Ok, og så tabletter. Stopper jeg vannet. Alltid tabletter, i alle fall i de landene jeg var her, så jeg sikker på at vannet fri for bakterier. Ikke det lurt? Ok, da skal jeg bare fylle vann, og så skal vi finne et sted å stå. Ok, mens jeg driver og fyller vann, så kan jeg vise dere de andre fasilitetene som her da. Fruen, hvor mye vann har vi igjen? 50%. 50%, da skal jeg fylle litt til, og skal fortelle dere hvorfor om et lite øyeblikk. Rett hvis jeg har vannpåfyllingen her, det... Helt riktig. Dotømming. Ser helt ok ut. Her det da... Ja, kaller det kjøkken eller et eller annet. Og så det her. Det altså dusj og toalett. Ett stykk. Og den dusjen der, den kjenner jeg igjen. For det akkurat samme opplegget som på Fredrikstad Bobelhavn, for dere som har sett den videoen.
så har de da vaskemaskin og tørkedrommel. Så de har det mest nødvendige her. Helt ok og fine ting. Og plassen i for seg selv ser veldig attraktiv ut. Det er egne plasser med grus og gressplen imellom. Strøm til alle og god plass imellom. Da tipper jeg det begynner å bli fullt med vann. Hvor mye vann har vi? 75. Ser du? Da var vi på 75%. Da tar vi og skrur av vannet. Sånn. Og jeg lover å fortelle deg hvorfor jeg fyller 75, gode 75%. Jo, det er fordi at vi vet ikke hvordan vi kommer til å campe nå de dragene fremover på veien hjem. Det kan være fri camping på bensinstasjoner, eller det kan være fine campingplasser. Det finner vi ut av etter hvert som vi kjører, og da kan det være greit å ha litt ekstra vann. Men du skal tenke på en ting, at vann er lik vekt. Mye vann på tanken, det gir vekt, og du skal prøve å holde vekten nede. Og jeg har 140 liter vanntank, så potensielt kunne jeg hatt 140 kilo ekstra. Ligger på rundt 100 kilo på vanntanken nå. Det går fint, fordi at de landene som vi også har igjen har 80 km i timen fartsgrense for bobil over 3,5 tonn. Og da holder jeg friksjonen nede med den vekten. Nå tenker du overvekt, i alle fall du som har bobil eller campingvogn fra før av. Og det er helt riktig, her skal man også passe på vekten. Jeg skal ærlig innrømme, jeg er nok i grensland. Jeg tror nok det går fint, men det gjør ikke noe å ligge litt under grensa. Jeg ligger litt på grensa nå, for å passe på å ha godt med vann med oss videre. Er det greit? Får du heller kommentere nedenfor, hvis du har synspunkter på det. Nå skal vi parkere. Da fikk vi jo en relativt ok plass da vel. Så har vi fått noen bussruter og sånn ned til Ljubljana sentrum. Det går buss hvert tiende minutt rett på utsiden av campen her. Og den går direkte til sentrum, ikke noe bussbytte og sånn, så det er jo veldig enkelt. Vi har vært litt uheldige med det, sånn. Jeg tenker å vise dere kartet. Her. Så her kommer vi da kjørende inn. Og så har vi kjørt ned, og så står vi her nå. Og du ser den plassen her, den er jo gigantisk. Det er svømmebasseng, det er tennisbane, det er teltplass. Her er elva, med plasser ned til elva. Det er flere sanitæranlegg. Som ja, jeg lurte dere litt i randet. Sanitæranleggene her er mye finere enn de jeg viste dere. Det er bare de som er ved tømmingen. Det er egne sanitæranlegg på plassen her som er veldig fine. Her er det campingplasser. Det står ikke noe merket noe med hva som kan stå her, men jeg regner med at det går for både campingvogn og mobil. Mye kvister rundt her. Det ser ut som de har reddet noe veldig. En liten lekeplass. Det er ikke akkurat sånn at det er fullt her akkurat nå, men jeg tipper at det forandrer seg med en gang det blir noe særlig verdt å være ute og leke for de stakkars ungene. Koselig da. Nå fant jeg det jeg leter etter i stad. Her, skjønner du, her er, hva heter det, Laguna Fitness Center. Her har vi fått sånn der inngangspass som vi kan bruke for å gå og dusje og gjøre det vi må. Her tror jeg rett og slett at vi setter oss ned og bestiller en øl. Eller? Kan du se noen? Det ser ganske dødt ut. Jeg tror vi er litt utenfor sesong. Da får jeg gå til kjøleskap i bobilen, for der vet jeg i hvert fall det er noe. Når det er sesong, så er det tydeligvis mye som skjer her. Her er det tydeligvis noen roaktiviteter. Sikkert noen båtutleie og noen greier. Adventure, masse flott leiesykkel, klatring. Det var bra det, ikke sant? Men du, jeg har jo glemt noe veldig viktig.
Her er det fullt. Så, det var det for denne gang. Legg gjerne inn en kommentar under videoen vår, husk det da. Og abonner på kanalen vår, det setter vi stor pris på. Og følg med videre i neste episode, så ser du hvor vi og hva vi gjør og... I det hele tatt. Ja. Skal vi kjøpe oss en pølse? Nei. Det... Skal vi ikke?